Hjärtligt välkommen till ett nytt program här i serien Rätt från hjärtat. Idag har jag lagt en titel som kanske är lite speciell. Jag kallade den för geografi, människa och det att vara i Guds ledelse. Så tre element här. Städer, folk och Guds plan, Guds ledelse. Min bön är idag att detta ska bli ett speciellt program. Att detta ska bli något som du sitter och lyssnar till i bön, i den heliga ånd, med ett öppet hjärta. Kanske Gud har något att si till någon här i löpet av denna sändning här, i löpet av detta programmet. Så hjärtligt välkommen. Jag sätter väldigt pris på om du skriver här nere på sidan, i kolonn, var du lyssnar från, var du ser på. Ditt geografiska utgångspunkt är, det syns jag är väldigt käckt. Efter denna sändningen här så ska jag gå över på engelsk och då ser vi att det är folk från många platser i världen som lyssnar till den. Så låt oss spela lite samman. Fader, jag tackar dig för att du har kallat oss in i denna världen och vi har ett uppdrag. Vi har någonting som är genuint, någonting som är unikt för oss. Och vi väljer att tro att du har en stor plan och du har en evig plan och du har en oändlig plan för oss allesammans. Men också en plan för dessa åren här i denna världen. Så jag tackar dig för alla som ser på. Jag tackar dig att du helig ånd talar och klargör ting i oss när vi nu studerar i lys av Guds ord. Amen. Det är slik att Gud skapade städer för han skapade människan. Och som sagt, för att lyckas så är det ofta flera ting som måste klaffa samtidigt. Spör du egendomsmäklare så säger de location, alltså beliggenhet är allt. I det mesta här i livet så handlar det om timing. Hvis du är på rätt ställe, hvis du är på riktigt ställe till fel tid så når du inte flyet, för att säga det på den måten där. Så både timing och lokation må vara på plats. Och också detta här med att vara i Guds plan och i Guds ledelse och leva sitt liv till det fulla är avhängig faktiskt av geografi, är avhängig av människor som du möter, som Gud sende i din väg, och det avhänger av att du är klar över och bevisst på vad är Guds vilja, vad är Gud har gett mig som skiljer sig från många andra. Det och möta människor som är utav Guds vilja, det och utav Guds plan, det kan rote till och ödelägga, skapa en katastrof för hela miljön runt dem. Så det går inte bara ut över individer som är ute på cykeltur, men det kan få allvarliga följder för de som har då oförskyllt havnat upp i detta här. Tönsberg inne, Romerike inne, skriv gärna var du lyssnar från. Ett exempel på detta är Jona som han ville inte förlata båten. Han var en Guds man, men han var på fel sted. Och det skapade en storm, och hvis du då tänker att stormen är ille, vänta, du kommer in i magen på fisken. Det är långt värre. Så du kan se, enkelte människor blir man inte kvitt. Den vill inte hoppa över bord, man kastar dem över bord. Så det här är bara liksom hygglig inledning. Och det samma gäller då i ett människa kan ödelägga en hel familj. Ett människa kan ödelägga en hel menighet. Ett människa kan förpesta en hel arbetsplats. Ett människa kan faktiskt begränsa och ödelägga en hel klubb, ett idrottslag, en förening, vad det måtte vara. Så det att ha fel person på ett ställe, det får följer för det. Paulus var i Guds plan, men likväl havnade han ute i stormen. Så när vi ska se på det där så är det inte liksom entydigt med att är du i storm så är du på villspår. Är allt bara fred och ro så är du på rätt spår. Så det har inte någonting med det att göra. Men det visdomen är ävnen att kunna skälla med. Visdomen är ävnen att kunna se vad är vad och läsa situation, läsa kartor och terräng. Daniel,
Han var også i Guds plan, men han ble kasta ned i løvehula. Shadrach, Meshach og Abednego, de ble kasta inn i den brennende ildovnen. De var i Guds plan med sine liv. Stefanus var fylt av Den hellige ånd. En av apostlene til Jesus, en av hans etterfølgere, var fylt av Den hellige ånd. Holdt en tale som Bibelen siterer. Han ble steina. Så du kan si han talte et budskap som vi hører i dag, og han var på rett plass. Men det fikk katastrofale følger for han. Tenk på dette. Om ikke Gud har kalt deg til å være der du er nå, så søk å skape en forandring. Forsøk å begynne å gjøre om på kursen. Forsøk å bevege deg et annet sted. Hvis du oppdager at du er faktisk i en setting, du er i et miljø, du er i et oppdrag som du ikke skal være i, så tenk på det. Når du begynner å gå, så åpnes dører og muligheter for deg. Noen ganger så kan det å være ute av Guds vilje, det behøver ikke å bety at du er på feil sted, at du har dratt nordover mens Gud sa dra sørover. Men det kan være å være sammen med feile mennesker. Feil person i ditt liv, i din omgangskrets, i din nærhet, kan være å havne ut av Guds ledelse i sitt liv. Eksempel på det, Samson og Dalila. Og tenk på denne gudsmannen. Alta inne her, veldig hyggelig. Tenk på denne gudsmannen Samson, som havna opp i en sånn sørgelig situasjon. Hvorfor det? Disse tre komponentene. Sted, mennesker og dette å være i Guds ledelse med sitt liv. Du kan være den rette personen. Og du kan også ha den riktige planen. Men ha feile partnere og feile mennesker rundt deg. Et lag blir ikke godt hvis det bare er én spiller som er god. Den spilleren gjør de andre bedre, men komboen må sitte på plass. Du kan si, hvis jeg skulle sagt med noen få ord hva som er nøkkelen, hva som er hemmeligheten, med tjenesten vi har hatt nå her i 40-45 år, med å forkynne evangeliet, bygge barnehjem, skoler og drifte dette her, holde kontinuiteten oppe og veksten i det hele, så har jeg kun én forklaring på det. Gud sendte de riktige mennesker med riktig støtte til rett timing. Rette folk med rett støtte til rett tid. Det kan jeg med hånda på hjertet si. Dette er nøkkelen til at vi har lyktes med IGM og Good Hope og evangelisttjenesten og forkynnertjenesten min i over 40 år. Det er takket være Gud har sendt de rette mennesker og rett timing og med den rette støtte til enhver tid. Så det går inn i det jeg sier her. Men du kan si du kan ha den, du kan være, ha hørt 100% fra Gud. Du kan ha fått tak i Guds plan, men har du feil folk med deg, så vil det ikke lykkes, i hvert fall i den grad Gud har tenkt det. I første Mosebok 12. kapittel så står det om Abraham. Han bodde i det vi i dag kaller for Irak, Babylon, gamle Babylon, Kaldea, bodde i en by som heter Ur. Og Gud sier til ham, forlat din familie, din ett, hele din kultur, og dra til et land jeg vil gi deg. Og Gud sa til Abraham han skulle bare ta sin egen familie med. Men Abraham gjorde en stor bommert her. Han tok med seg nevøen sin, Lot. Og Gud hadde aldri bedt Abraham ta med seg Lot. Og det som skjedde, det er at Lot hadde en helt annen tankegang. Helt annen mindset. Så det vil jeg si, vær aldri redd for å sjekke, det er vi veldig dårlige på. Kanskje, ja, jeg kjenner jo mest kristen virksomhet, men å sjekke referanser.
Sjekke det du har hørt, sjekke referanser. Altså, tenk på, her kan en banditt bare hoppe over og bli pastor på et nytt sted, for at ingen gidder å sjekke referansene der han kom fra. Så det er, vær aldri redd for å sjekke ting, vær aldri redd for å kontrollere ting, vær aldri redd for å stille spørsmål. Og ikke alle sammen som er snille og grei skal du ha med deg bare fordi at de er snille og grei. Det er ikke alle som, det å være snill og grei kvalifiserer ikke til å være i blant dem som du skal ha nærmest deg. Så det rette folk er viktig, er kjempeviktig. Det å være på rett sted til rett tid er kjempeviktig. Som jeg sa her, Gud skapte steder før han skapte mennesker. Og hvis du fortsatt tenker på at kan dette med å være på rett sted ha så stor betydning, så er det et veldig godt studium å lese jødene, hebreerne og deres vei ut av Egypt. De brukte 40 år på en kjempe rundtur, omvei. De gikk i ring og de gikk i sirkel. En reise som kunne tatt dem, sier ekspertene, ca. 12 dager. Så hadde de reist fra Egypt gjennom Sinai og inn i det landet som Gud hadde lovt dem, Kanans land. Men så er det da Gud sier da i 5. Mosebok kapittel 2 vers 3, så sier han: dere har lenge nok dratt omkring disse fjellene. Vend dere nå mot nord. Altså, lenge hadde de gått rundt disse fjellene. Både geografi og det du hører på, de mennesker du lytter til, kan få de, la meg si det sånn, de mennesker du lytter til, bestemmer din fremtid. Din fremtid avgjøres av hvem du lytter til. Derfor er det å lytte, det er en ekstremt stor investering du gjør, både når det gjelder tillit og når det gjelder tid, fordi at det du lytter til, det påvirker deg. Så jeg sier det en gang til. Den og de du lytter til vil avgjøre hvordan din fremtid vil bli. Hebreerne i ørkenen, de skulle speide landet, og så er det da 12 speidere som drar inn i landet, og så kjenner vi her denne her historien. Hele folket hørte på de som kom med en negativ rapport. Jeg kan ikke bruke tid på å gå inn på dette her, men enhver bibelleser kjenner denne historien. Så det at de lyttet på feile folk gjorde at faktisk Det ble avgjørelsen for at flere millioner, kanskje 2-3 millioner mennesker, kom til å ende sine dager i feil geografisk område. De kunne dratt, hvis de hadde hørt på Josua og Kaleb, kunne de dratt rett inn i landet ganske kjapt, fordi at Gud var med dem. Men fordi at de hørte på disse negative menneskene, så trodde de på det. Og så endte de sine dager i ørkenen sammen med disse negative menneskene. Men Gud sier til dem her, altså, dere har lenge nok dratt omkring disse fjellene, så vend dere nå mot nord, altså gå videre. Kanskje dette er et budskap til deg her i dag, at det er tid for å gå videre. Altså, du må på ingen måte oppfatte dette her som at jeg sitter her som en profet og skal dirigere folk hit og dit. Absolutt ikke. Men kjenner du noen ting i ditt hjerte som sanksjonerer med dette og på en måte bekrefter noen ting som du allerede vet om, så har jeg en følelse av at det jeg deler her i dag kommer til å få viktig betydning og være en katalysator for viktige avgjørelser for noen av dere som hører på. Så som sagt, Gud skapte steder før han skapte mennesker. Og derfor er det så sant at hvor du er omtrent, altså ikke like viktig, men jeg vil si nesten like viktig som hvem du er, hvor du er nesten like viktig som hvem du er. Hvilken kall, hvilken utrustning, hvilke oppgaver du har, det er nesten like viktig å finne ut geografien i dette
Fordi at når geografien kommer på plass, så har det en tendens til at ting begynner å blomstre. Alt vokser i sitt miljø. Og når ting kommer utenfor det miljøet det har et potensial i å vokse i, så vil det ikke vokse, det vil stoppe opp. Jesus gir jo råd til disiplene. Han sier, når dere kommer inn i et hus, og de ikke tar imot dere, kast ikke perler for svin, trekk dere ut og gå og forkynne evangeliet en annen plass. Hvorfor det? Fordi at det var ikke miljø for det fantastiske budskapet som hans apostler hadde blitt sendt ut for å dele. Så hvor du er, hør nå, hvor du er, avgjør hva som vil vokse i ditt liv. På godt og vondt. Skal du begynne å dyrke bananer, så er det ikke, Nord-Norge det første valget, for å si det sånn. Det fins andre klima rundt i verden som egner seg perfekt for bananer og ananas og andre palmetrær. Skal du dyrke poteter, så er dette her et bra sted. Men som sagt, har du lagt merke til at i enkelte miljøer så kommer det beste frem i deg? Mens er du i andre miljøer, så kommer det frem ting som du håpa ikke skulle være der, fordi at det vokser frem. Alt vokser i sitt miljø. Ugress vokser i sitt miljø. Banditter og uærlige mennesker trives i et spesielt miljø, og ærlige folk trives i sitt miljø. Så location, altså hvor du er, avgjør hva som vokser i deg. Ai, det her har jeg opplevd veldig mange ganger, at når jeg er sammen med enkelte mennesker, så bare vokser det frem. Kreativitet og glede og kjærlighet og fred og senker skuldre. Mens jeg er sammen med andre, så må jeg faktisk holde pusten og tenke over hvert ord jeg sier. Det fins noen rever der ute, de fins over hele landet. Så vær obs på revene, sa Salomo, tror jeg det var. Hvis det ikke var Salomo, så burde han i hvert fall ha sagt det. Jesus visste at geografi var viktig. Johannes 4. kapittel. Hele kapitlet der handler stort sett om Jesus kommer til kvinnen ved Sykars brønn i Samaria. Og Jesus, han hadde be også du om Den hellige ånds timing og ledelse hver eneste dag. Den hellige ånd vil hjelpe deg og meg i det vi snakker om her i dag. Å være på riktig sted. Gi oss guddommelige koblinger. Jeg har tro på dette. Jeg setter veldig pris på en anbefaling fra menneskene. Anbefalinger fra folk har åpna fenomenale dører for min del. En av de som åpna veldige dører for meg, var jo Arild Edvardsen, som anbefalte meg rundt omkring på flere plasser i verden. Så en anbefaling setter jeg veldig pris på. Men den her politiske snikmentaliteten, at man skal holde seg inne med den, fordi at da får man muligens ei åpen dør her. Det er ikke min kopp te, for å si det sånn. Men det å være på rett plass, Den hellige ånd, ber jeg skal vise meg åpne dører, og jeg har bare åpne dører. Jeg har så mye åpne dører at jeg skulle gjerne hatt tre liv og levd her på jorda. Så mange åpne dører har jeg, så jeg er takknemlig for det. Men da må jeg be Gud vise meg de dørene jeg skal gå gjennom. Der det jeg har å dele, har en geografisk fremtid. Så Jesus, han så denne kvinnen ved brønnen, og hun var jo utstøtt. Vi kjenner historien. Men hun blir den første innfødte evangelisten som kommer inn i Jesu tjeneste. For hun drar tilbake til sin egen by, og så sier hun, jeg har møtt en som har sagt meg alt jeg har gjort. Han skulle ikke være Messias. Kom og se. Og så får hun lede hele landsbyen til Jesus. Og de summerer opp den dagen og vender seg til denne utstøtte kvinna. Da prater plutselig alle med henne, fordi at alle sammen har møtt Guds kjærlighet. Og da hater de ikke henne lenger. Da sier de, nå tror ikke vi lenger bare fordi at det du sa, men nå har vi også sjøl sett og hørt og fått smakt det han har å gi. Så geografi er viktig. Ruth, hun forlot Moab og fulgte sin svigermor Nomi til Betlehem.
der hun møtte Boas. Så det å være på riktig sted til rett tid, jeg skal komme litt inn på det her på slutten, det å være på riktig sted til rett tid gjør at du også har mulighet for å møte mennesker du ellers ikke ville ha fått møtt. Hvis Ruth hadde blitt i Boas, så hadde hun aldri kommet til Betlehem, og så hadde hun heller aldri fått møtt Boas, og så hadde vi heller aldri hørt denne fenomenale historien. Så jeg anbefaler deg, les disse korte bøkene i Det gamle testamentet. Esters bok og Ruths bok. Ester var også smart, fordi at hun hadde en visjon. Og hennes visjon, det var frihet for sitt eget folk. Og på grunn av dette, så søkte hun geografisk å komme på hørehold til kongen, slik at kongen kunne gjøre noe for hennes eget folk, jødene. Så Ester forsto også viktigheten av lokasjon, altså hvor du befinner deg sted, og være på riktig sted. En tanke som har gjort meg, jeg kan ikke si at dette her er teologisk riktig, men jeg synes det er en interessant tanke. Etter Jesu oppstandelse så leser vi i evangeliene at 500 mennesker så Jesus etter at han var stått opp igjen fra de døde. Når du kommer da til pinsedag, så er det bare 120 mennesker som er på øvre sal. Og mitt hypotetiske spørsmål er dette. Var det potensielt mulig at alle 500 kunne fått oppleve løftet den dagen? Hadde alle 500 fått en invitasjon at nå er det et spesielt møte på øvre sal? Det er bare en tanke jeg har gjort meg, men jeg ser at den tanken, den er reell i svært mange situasjoner som jeg har opplevd i mitt liv. At mennesker som burde vært, fordi at de har trengt å vært på et sted, ikke ser det viktig nok til å stille opp. Vi har jo hatt i menigheten i 2019, så underviste han om økonomi. Og det var en pastorfamilie, de kom stort sett på hver eneste søndag. Og det året betalte de ned 550.000 i gjeld og ga ca. 200.000 i offer. Sådde inn i Guds rike. Hvorfor det? Fordi at de prioriterte. De var på riktig sted til riktig tid og fikk høre de riktige ordene som skapte forandring i deres liv. Og de kom ikke bare én gang, men de kom hele den, jeg tror det var to søndager de ikke var på IGM her i Nordkjosbotn. Ellers var de og hørte, og hørte, og hørte, og ble mer og mer gjeldfri og har gått inn i 2020 med armene bretta opp og er fortsatt på plan, på sporet, på vei mot å bli totalt gjeldfri og bli mange, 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 mange millionærer. Hvorfor det? Fordi at de satt ikke, de gjorde sånn som Bibelen sier. De tok advarselen fra Paulus, la oss ikke holde oss borte fra de hellige samfunn og de hellige, når Guds folk samles, som noen har for skikk. Noen anser det ikke som viktig. Ok, så da stiller jeg dette spørsmålet. Var det sånn at 500 kunne bli døpt i den hellige ånd på pinsedag og bare 120 gidda å stille opp? Jeg bare tenker tanken her. Så geografi spiller en stor rolle i din og min suksess. Velkommen inn her fra Nord-Irland. Jeg ser Nord-Irland er nede. Når jeg ser etterpå, så ser jeg her at det ikke alle som jeg har som skriver inn, som jeg klarer å se. Så jeg vet ikke hva det er for noen ting her, men jeg ser etterpå at det er flere som har vært inne. Velkommen. Skriv hvor du kommer fra. Får du noen ting her, så skriv gjerne en kommentar, og så repeterer vi en god setning her og der. Har du lagt merke til det at i noen menneskers nærvær, så blomstrer du, har vært inne på det her før, så blomstrer du og er mer fri enn når du er sammen med andre. Jeg møter mennesker, jeg kan nesten ikke snakke om noen ting. Jeg må liksom kjøre gjennom hele
repertoaret for å tenke hva skal vi snakke om? Og så er det andre mennesker du er sammen med. Der skifter plutselig tema, og du kan snakke om ting som vil være umulig å snakke med andre om. Kommunikasjon, samtalen, kreativiteten, alt dette her flyter så mye bedre. Oslo er inne, velkommen. To nøkler. Hvor du er. Tema i dag, steder, folk og Guds plan, Guds ledelse for ditt liv. Steder, geografiske steder, folk, mennesker og Guds plan for ditt liv. Dette henger sammen. Hvor du er, nummer én. Hvor du er, du skal bare få to nøkler her. Hvor du er, bestemme hvem som ser deg. Nummer to. De som ser deg, bestemme hvor mye favør som skal komme over ditt liv. Det er jo ingen som kan velsigne deg hvis ikke de vet om deg. Altså hvis ikke du er sett, så må det jo være overnaturlig ledet til deg. Og ofte ikke, som oftest er ikke livet så komplisert. Det har med å følge noen av Jesu prinsipper. Jeg talte på sommerbibelskolen, jeg var inne på dette med at Guds nåde forbereder oss for evigheten. Guds nåde og Guds kjærlighet forbereder oss for evigheten. Guds nåde og Guds kjærlighet er umistelig her i denne verden. Men Guds nåde og Guds kjærlighet forbereder oss ikke på livet her i denne verden. For jeg skal utdype dette slik at du ikke bare trykker finger ned og tommel ned. Hva mener jeg med det? Bonden kan være så glad, kan sitte hjemme hele dagen og prise Gud for hans nåde og hans kjærlighet. Han kommer til å sulte i hjel på høsten hvis han ikke samtidig studerer Jesu prinsipper. Så Guds kjærlighet bringer ikke penger til deg, for å si det sånn. Men Guds prinsipper, Jesu prinsipper, bringer det du trenger av praktiske ting. Jesu prinsipper forbereder deg og gjør deg veldig godt skikket for dette livet. Hans kjærlighet gjør deg skikket for dette livet og for det neste. Men hans prinsipper, du klarer deg ikke her i livet hvis ikke du fungerer i hans prinsipper. Og en av disse prinsippene er dette at favør kommer. Altså Guds favør er ikke nok. Josef hadde Guds favør, men han satt i fengsel. Men han fikk favør hos farao, så kom han ut av fengsel og ble statsminister. Jesus vokste i favør hos Gud og mennesker. Så for å lykkes her i verden, men uansett hva du holder på med, så er du avhengig, du klarer deg ikke selv, men du er avhengig av å ha favør hos Gud og hos mennesker. Og for at du skal få favør hos mennesker, så må mennesker se deg. Hvis ikke de ser deg, så kan ikke de gjette heller. La meg si det sånn. Hvis ikke de ser deg, eller har hørt deg, eller hørt om deg, så kan de ikke vite om deg. Ingen mottar favør hvis ikke han eller hun er sett. Josef ble ikke forfremmet før farao så ham. Rutt ble heller ikke forfremmet før Boas så ham. Den blinde mannen ved Jeriko, han fikk heller ingen instrukser fra Jesus som gjorde at han kunne bli helbredet, før Jesus så ham. Og han ropte, du Davids sønn, miskunn deg over meg. Så han kunne vært på rett plass. Jesus var der, han var på rett plass. Alt lå til rette. Men hvis ikke Jesus ble oppmerksom på ham, og han gjorde Jesus oppmerksom på ham, så ville vi ikke hatt den historien og referert det her i dag. Men Jesus sa til han, han spøtta på jorda og lagde en deig på øynene hans og sa, gå og vask deg i dammen Siloa, og mannen kom seende tilbake. Hvorfor det? Fordi at Jesus ble oppmerksom på ham, og han fikk favør hos Gud. Han fikk nåde hos Gud. Faraos datter hjalp heller ikke baby Moses, inntil hun ble oppmerksom på, inntil hun så denne babyen som lå i kurven. Så geografi betyr noe. Geografi kontrollerer strømmen av
favør i ditt og mitt liv. La meg gå litt tilbake til dette med pinsedag. Jeg nevnte denne hypotesen, denne tanken jeg har, at 500 så Jesus etter oppstandelsen, bare 120 dukket opp. Og mitt spørsmål, det er sikkert at dette er en sannhet fra Guds ord, men det er noe min tanke. Kun 120 av 500, altså 380, valgte å gjøre noe annet. Og det er ganske interessant det der, fordi at, som jeg sa, folk som behøver økonomisk rådgivning, de vil helst ha et økonomisk mirakel. De vil helst vinne i lotto, i stedet for å investere de pengene de har i bøker, i informasjon, i kunnskap om hvordan de kan bli en generator, bli en magnet for penger, slik at de kan forsørge seg selv og forsørge det Gud har bedt dem om å gjøre. En annen ting som jeg har sett, vi snakker om Jonah, at en person i feil miljø kan skape en katastrofe for hele miljøet. Jeg har opplevd mange ganger som evangelist, og når vi reiste med teltmøtene og hadde møter, så hadde vi ofte fulle hus og fulle telt. Folk ble helbreda, og så var det alltid en del surpumper som kom. Ja, jeg skal ikke si noe mer om dem, men de kom ikke for å bli helbredet. De kom for å finne ut om vi sa noe feil, eller noe var teologisk feil, om vi sang for høyt, eller vi ropte halleluja, eller de går jo aldri på en fotballkamp for å spørre om noen roper heia for høyt. Men nok om det. Og du kjente liksom atmosfæren. Det var en brems der. De satt der med gardina ned og lyset slukket av og så ikke glad ut, men så mørk ut. Og så opplevde vi gang på gang at når de syntes møtene ble for lang, ikke sant? For de hadde jo, altså, de kan gå på jobb 36 timer, men å gå i kirka 1,5 time, det er for mye. Ok, det er hver enkelts valg. Men når de syntes 1,5 time ble for mye, hva skjedde da? Da gikk de. Og gjerne litt sånn demonstrativt, altså, så kledde på seg og bare gikk. Vet du hva? Når de gikk, så begynte mange helbredelser å skje. Så det er litt interessant det der, altså. Du kan være på rett plass, men har du feil folk der, så kan det binde atmosfæren. Jesus opplevde det samme i Nazaret. Han opplevde at salvelsen fløyt ikke gjennom ham. Fordi at det var noe i geografien, det var noe i menneskene der, som stengte flyten. Så favør kontrollerer, eller geografi kontrollerer hvordan flyten av favør skal være over ditt og mitt liv. La meg si en annen ting. Et øyeblikk med favør er mer verdt enn 1000 dager med hardt arbeid. Det å få favør hos mennesker, det å få favør og ha favør hos Gud og mennesker, wow, jeg er fullstendig avhengig av det. Uten favør hos mennesker har jeg aldri kunnet sitte her, aldri kunnet gjort noen ting stort i det hele tatt, og det kan ikke du heller. Vi er avhengig av hverandre. Teamwork makes the dream work. Vil du ha bare en fisk, så kan du sitte med fiskestanger nede i elva. Men vil du gjøre dette her til mer Guds rike tenkning, at garnene fyltes med fisk av alle slag, da klarer ikke du å gjøre, vær ærlig du, å gjøre den jobben alene. Men en dag med favør oppveier 1000 dager med eget strev, egen smartness, der du skal prøve å manøvrere deg inn til å få inngang og adgang og overbevise folk. Så vi er avhengig av favør, og da har geografi noe å si. Når du er med de rette folkene, så kommer det beste ut av deg. Og når du ikke er med de, når du er med feile folk, så kommer det dukker det verste i deg opp. Er du med enkelte folk, så slarver du ikke i det hele tatt. Er du med enkelte folk, så baktaler du ikke i det hele tatt. Det eksisterer ikke i den atmosfæren. Men er du med andre mennesker, så går slarva
Så du blir bare dratt og sugd med. Det er jo fordi at det er dette her som er inni oss mennesker. Men det å lykkes er også knytta til ditt og mitt kall. Du må være på rett sted. Jeg fungerer ikke overalt like bra. Det vet Gud, og det vet jeg veldig godt sjøl. Og når jeg oppdager at jeg kommer på et geografisk sted, i ei menighet, et sted i ei setting med arrangører, med kampanjearrangører. Jeg har jo hatt kampanjer rundt om i verden i veldig mange år, siden 1985. Og jeg ser at noen er flinke på det, andre er et mareritt å være sammen med. Og da fungerer ikke jeg heller. Alt blir begrensa. Så det å lykkes med det Gud har lagt ned i deg, er avhengig av at du finner den rette løpebanen, at du er sammen med rette folk. Og mange bruker et helt liv på å være på feil sted. Tenk for det jeg kjenner i min ånd her i dag, det er at du faktisk kan gjøre noen ting. Du kan gjøre forandringer nå. Hvis denne dagen blir en konklusjon for deg, eller en oppdagelse for deg, nok er nok. Dette forandrer jeg på. Disse menneskene skal over bord, som Jonah. Det er bare plunder, det er den samme rundgangen hele tida. Det blir bare plager og problemer og konflikter når de er med. Kast de over bord. Og beveg deg. Hør her, det er skadelig for ditt sjelsliv. Det er skadelig for dine emosjoner. Emosjoner, hva er det for noe? Emosjon, E står for energi. Og mosjon står for bevegelse. Så din energi i bevegelse stopper opp som det gjorde med Jesus når han var i Nasaret pga. den atmosfæren der. Ari Edvardsen sa det på et lederseminar i Oslo. Han sa det slik: Jeg tror ikke det er Guds vilje at vi skal jobbe bare i dårlig jord et helt liv. Og da satte han dette i relieff til at vi kan være her i Norge da, og i Skandinavia, og der ikke veldig mange mennesker blir frelst. Men samtidig kan vi være med og kaste ut garnene rundt omkring i verden og være med å høste inn millioner av mennesker. Med begge beina planta i Norge, så kan vi være med og høste god jord rundt omkring i verden. På samme måte som trålerne reiser over hele verden for å fiske der det er fisk. Så steder og ditt oppdrag er nøye knytta sammen. Bare sånn helt til slutt her. La deg aldri manipulere. La deg aldri manipulere av profetier. Jeg har sett mange mennesker snakke, kjenner en del mennesker som har kasta bort mange år av sitt liv fordi at de lytta til noen som profeterte. For eksempel, du skal være 1 år til på bibelskolen fordi at du ikke er moden nok til å dra hjem igjen. Når de hadde gått andre året på bibelskolen, så fikk de en profeti igjen. Du skal være et tredje år på lederlinja, så blir du utrusta til å kunne dra hjem igjen. De kom aldri hjem igjen, og de har stort sett vært ubrukelige, mange av dem jeg tenker på. Andre har blitt villeda til å selge hus og flytte. Gjør det hvis Gud leder deg, fordi at det er enkelte plasser du vil blomstre, og det er andre plasser du vil være kappa i hodehøyde. Resten av ditt liv, hvis du er der. Vær ikke lenge rundt negativ energi. En gang til. Opphold deg ikke rundt negativ energi lenge. Det er ikke godt for deg. Det er ikke godt for kallet ditt. Det er ikke godt for gudslivet ditt. Det er ikke godt for sinnet ditt å være rundt det. Det er ikke godt for emosjonene, energien som skal være i bevegelse. Den er dyrebar. Den må du ta vare på. Guddommelige koblinger og Den hellige ånd. Og enkelte har til og med profetert at du skal gifte deg med den og den og den og den, og det har endt i tragedie og selvmord. Fins dokumentarserie nå på NRK hvor gærent det kan gå i den frikirkelige sammenheng her i Skandinavia. Når det gjelder, avslutter nå, når det gjelder geografi.
så har jeg snakket mange ganger om dette her med å så. Hvor skal du så? Hvor skal du så din tid? Hvor skal du så dine råd? Hvor skal du investere dine penger? Hvor skal du investere din tiende? Hvor skal du investere dine hellige gaver? Bibelen snakker om disse her tingene. Det er et spørsmål du må stille før du i det hele tatt tenker på å gi. Det er, har mitt såkorn, har det noen fremtid her? Og det har med geografi å gjøre, og det har med personer å gjøre. Jeg kan sitte med 1000 kroner i den hånda, og 1000 kroner i den hånda, og ha to mennesker foran meg. Gir jeg, den ene tusenlappen gir jeg til den, og den andre gir jeg til den. Den tusenlappen som jeg ga til den, blir det null og niks igjen av. Den tusenlappen jeg ga til den, blir det store resultater av. Altså det kan ha startet noe som starter noe, så blir det en snøballeffekt som ruller til velsignelse for hele verden. Så spør om det du gir, det du sår, har en fremtid. Det er skadelig. Like viktig som å så, er det å undersøke, gjøre forske, granske, undersøke jordsmonnet. Du kan så på denne siden av veien, og det blir ingenting. Men går du 10 meter på andre siden av veien, så er jorda klar, og den er klar for å ta imot ditt såkorn. Når det gjelder, altså det for du gir til dine barn, du gir på arbeidsplass. Du sår hele tiden, du sår i samtaler, på telefon. Du så når du gir penger, når du gir økonomi. Og når det gjelder penger, så er det en kommunikasjon. Når du har penger i hånda, så er det for noen har kommunisert til deg at du har gjort en god jobb. Du får, det kalles for lønn. Penger er en kommunikasjon på at du er takknemlig. At noen er takknemlig. Når du gir, så gir du fordi at du setter en verdi på ting. Når du investerer, så investerer du ikke fordi at dette er verdiløst, men fordi at du ser en verdi i dette. Jeg er veldig glad for at noen ser verdien i å sitte og høre disse her 40 minuttene på meg en gang i uka.